Metal. Det var bare litt å bruke her, det er ikke tent i ruta. Litt mørkere så, men begge. La dem gå forbi. Ikke flere. Hopp. Det er nesten spraka inn i ryggen. Han ikke kommer etter. Det så ut som det var elg med kalver. Det kan være litt kjipt den etterpå. Nå ser det ut som han står igjen. Beste kippet de har. Se om han følger seg etter. Det var ganske kul med den røpte. Følger på slutten. Kanskje en mer elg. Det er noe vankes. Det er en halvtimestur. Det er ikke du med for meg.